Hensikten med denne økta er å bedre holdområdet på stående. Utøverne skal bli kjent med egen posisjon og balanse i stående stilling gjennom å utfordre balansen ved å bruke ulike balanseelement. Vi starter med å ta av skoen og stille oss opp i stående stilling uten gevær. Dette gjør vi for å bli kjent med hvordan det skal føles under føtteren når den står i balanse. Den skal prøve å få vekta til å dette ned i føtteren og kjenne at den fordeler trykket under foten. Sving gjerne litt frem og tilbake for så å stabilisere balansen igjen. Videre tar utøveren våpenet opp i stilling og leter etter følelsen og henger i skjelettet og la vekta dette ned og fordele seg under føtteren. Det er viktig at den ikke detter fremover på tærne eller står for mye bakoverlent på hælene for å skape god stabilitet. Sving også her litt frem og tilbake for så å stabilisere posisjonen igjen og finne balansen. Å bli kjent med hvordan det skal føles ut når den står avspent i stående stilling er viktig, og kalles indre skytestilling. Hvis en har utfordringer med at en detter frempå og får for mye vekt på tæren, kan et godt tips være å løfte opp tæren og prøve å få balansepunktet flyttet mer mot hælene. Når en har funnet en god posisjon, kan en kjøre noen innsatsperioder med holdetrening på en vertikal strek. Her gjelder det å holde streken og være sideveis stabil. Hvor mange minutter og hvor mange gang man holder må tilpasses utøvers nivå, og utvikling i varighet må skje med progresjon. Det er viktig å forstå at tid i stilling er en suksessfaktor i treninga. Så det gjelder å utfordre seg selv og gradvis bruke vanskeligere element eller lengre innsatsperioder. Balanseelement som kan brukes for å utfordre balansen i stilling og oppnå bedre stabilitet kan være balanseputer, balansebrett, bosuballer, planker eller lignende. Her er kun fantasien begrensende for hva man ønsker å bruke. Det gjelder hele tiden å utfordre seg selv ved å finne element som er vanskeligere og vanskeligere. Ut på standplass kan man bruke skytematta ved å rulle den sammen og stå på den. Også ved bruk av balanseelement anbefales det å bruke en vertikal strek som referansepunkt. Det handler som sagt om å utvikle sin evne til å være sideveis stabil. Mye tid i stilling er viktig, og det bør derfor trenes mye holdetrening. For å trene mye vil variasjon i holdetreninga være viktig for å kunne gjennomføre mye trening. I tillegg til balanseelement, som for eksempel balanseputa, kan en variere med å endre balansen i børsa, med for eksempel å henge opp et par sko frem på løpet. Etter en sånn økt kan det være lurt å avlaste litt med å stille seg opp i lengsposisjon. Det kan også være lurt å gjennomføre noen enkle bevegelighetsøvelser. Også før en sånn økt kan det være lurt å varme opp litt. Da lønner det seg å gjøre noen aktive mobilitets- og bevegelighetsøvelser.